Hallo Løken, og velkommen til en ny video av mitt årlige Formel 1, for mitt Formel 1-prosjekt. Det har vært en dramatisk start på Storbritannias Grand Prix. Kim Räikkönen mistet kontrollen over bilen etter å ha kjørt over gress, og krasjet inn mot autovern og skadet seg skikkelig. Så løpet ble overflagget. Grunnen til at det er overflagget er fordi at autovern er skadet, så de må reparere autovernet. Det tar minst en time. Så løpet var over en time. Nå skal vi ta en titt på de som kom på topp 10. Vinneren er altså Lewis Hamilton. Endelig hans hjemmeseier. Og så har vi Valtteri Bottas nummer 2 og Daniel Ricciardo nummer 3. Valtteri Bottas kom på pallen 2 igjen, denne gangen på andreplass. Veldig imponerende. Og så har vi Jenson Button nummer 4, Sebastian Vettel nummer 5, Fernando Alonso nummer 6, Kevin Magnussen nummer 7, Nico Hulkenberg nummer 8, Daniel Kvyat nummer 9 og Yannick Weng nummer 10. Og dere lurer sikkert på hvor Nico Rosberg befant seg. Jo, han måtte bryte på grunn av girkasseproblemer, så da er det, nå er strekningen mellom Nico Rosberg og Lewis Hamilton enda kortere. Da er det bare 4 poeng som skiller mellom de to i VM-sammendraget. Ja, det får dere se det selv i det sammendraget. Her har vi det. Thank you.
Nå skal jeg kjøre mot Kalei og Lille. Ok, nå er jeg på motorveien. Jeg skal bare kjøre rett frem. Jeg har glemt å si at Hockenheim står ikke på kartet. Den nærmeste byen, det er på Malheim, ca. 7 kilometer nord for Hockenheim. Det er ikke så langt. Jeg skal bare kjøre rett frem. Jeg skal bare kjøre rett frem. Jeg på motorvei A25. Nå er det din lille. Jeg skal bare kjøre rett frem. Jeg skal også kjøre frem. På motorvei A2. Jeg har gjentatt til Tyskland. Ja, det er Tyskland. Nå har jeg kjøpt til Riksvei A7. Nå skal jeg til høyre til Luxemburg og Klot.